Ja, god dag, kjære seere. Velkommen tilbake til oss i Frikanalen, Trond Alis kvarter. I disse dager er det årsdag for en massaker. Offrene var palestinerne. Stedet var Libanon, nærmere bestemt i hovedstaden Beirut. I de to palestinske flyktningeleirene Sabra og Shatila. Og vi vil gjerne minnes den massakren og offrene for den. Året var 1982. Israelske styrker hadde omringet leirene og var i full militær kontroll av begge to. Alliert med disse israelske militære styrkene var en terroristisk kristen milits i Beirut. Falangistene, de hatet palestinerne. Ja, de gjorde det. De var en militant militær gruppe. Falangistene hadde bestemt seg for å angripe de palestinske flyktningeleirene. Det var bare sivile i dem, men kvinner og barn. De israelske styrkene som hadde overoppsyn med det hele, og med Israels heltegeneral Ariel Sharon som hovedansvarlig. De var informert om falangistenes angrep. De israelske styrkene slapp de væpnede falangistene inn. Og så begynte massakren. Falangistene gikk rundt i leiren og skjøt alle de så, menn, kvinner og barn. Døde kropper lå i smugene. Blod fløt. Rop og skrik alle steder. En ren slakt av falangistmilitsen, overvåket av de israelske styrkene. Ingen prøvde å stanse falangistene. Grønt lys for massakren var gitt. Slik så det ut. Sharon fikk bare en mild reprimande for ansvaret for massakren. Men tilbake i leirene lå nærmere 2000 sivile, massakrert og drept. Massakren i Sabra og Shatila. I disse dager årsdag for massakren. Og vi har fått tilsendt et skriv i denne anledning fra erkebiskop Atalla i Jerusalem. Kristen, ortodoks erkebiskop. En æret mann. Flere burde det vært av han. Han har for øvrig vært gjest hos oss her i Norge, erkebiskopen. Her på Jungstorget i Oslo, etter en Palestina-markering. Erkebiskopen sammen med en jødisk rabbiner, palestinavenn. Også mot staten Israel og sionismen, og to muslimske ledere, sunni shia, i et fellesskap alle sammen. Vi hadde markeringer for Palestina i felles solidaritet under erkebiskopens besøk her i Oslo. Aviser ble tilbudt intervju med erkebiskopen, men var ikke interessert.
Jeg sendte brev til den norske kirken om de hadde interesse av å møte erkebiskopen i Jerusalem, Atala. Det hadde de ikke tid til, den norske kirke. Det ble en samtale. Kirken sendte nærmest noen funksjonærer. Vi skal minnes massakren Sabra Shatila. Og her igjen bildet fra erkebiskopen. De legger ned en krans i anledning minnedagen. For minnedag ble det og blir det. Erkebiskopen skrev disse ord i den hilsen han har sendt ut i anledning årsdagen. Han sier, vi ærer og minnes sjelene til våre martyrer, drept i massakren. Dette i opposisjon til verden som glemmer. At palestinernes blod må ikke bli billig. Martyrenes navn skal forbli innskrevet i våre hjerter og sinn, sier biskopen. Noen bryr seg ikke, de synes ikke interessert. Vi har tillit til at Gud skal være med fattige og undertrykte, sier han. Gi dem styrke i kamp for frihet og rettferd. Vi ber den allmektige Gud gjenopprette palestinernes stjålne rettigheter, skriver han. Massakren i Sabra Shatila er eksempler på lidelsen til vårt palestinske folk og forbrytelsene som er begått mot dem. Da ærer vi deg, du martyr, her i Jerusalem, her i Palestinas hovedstad, skriver han. Vi skal aldri glemme, uansett hvor mange som ignorerer eller ser bort fra din rettferdige sak. Det er et løfte vi gir. Så kanskje vi her i Oslo gir samme løfte om ikke å glemme Sabra og Shatila, massakren på palestinerne, en av dem. Ikke glemme palestinernes rettferd og håpe på kraft til å kjempe for fred og rettferdighet med palestinerne og med erkebiskopen. Det var noen tanker fra vår side i dag, i disse dager, årsdag for massakren i Sabra og Shatila. Kanskje dere også er med og minnes dagen? I hvert fall, takk for at dere fulgte oss i dette programmet, Frikanalen, Trond Alis kvarter.